Ja, velkommen til rocklokalen. Det er sent på kvelden, og forhåpentligvis er det sent på kvelden, for dette er ikke et program for små barn. Og det er litt sånn amper stemning her i dag, føler jeg. Jeg kom ned her, og det var ikke bare en sjel rundt omkring. Det var folketomt å komme ned her, og kanskje helt å få vekk den følelsen at det er noen som sitter her og ser på meg. Det var for mange. Nei, det er litt som direkt små nifstig, så det her alene, og har på følelsen at det er noe å gjøre, men jeg skjønner ikke helt hva det er. Det er gjerne kanskje best at vi bare sender en musikkvideo her. Time on mine.
Oi, jøss av meg, så han har tukket ut denne her, da jeg piker det snart. Slipp han ned litt. Jeg har noe vann her, og et eller annet å drikke. Og her har vi fått fine blomster, oi, jøss, nei, nei. Jeg har virkelig grønne fingre. Jøss, jeg har fått en hemmelig gjest i studio, da. Ja vel, hva syns i grunnen du? Ja eller nei, eller? Både og? Ja, helst enten både, men kanskje eller og. Eller kanskje du bare sier nei til ja, eller ja til nei. Eller skal du jo si nei til nei, men det blir jo ja, så er det egentlig mer rasjonelt å si enten ja. Så du sier enten ja eller ja, stort sett til nei? Ja, men du kan også tenke deg at eller, så blir det både ja og nei. Jeg tror jeg begynner å skjønne litt. Det går i det, mye i det kvinnelige prinsippet, dette her med å si ja når du mener nei, og si nei når du mener ja. Ja, for du skjønner det bakgrunnen. Det er at vi kommer til å få en enorm stor, ja, og vel så det, hvis vi ikke sier ja til enten eller både og nei. Ja, altså, så det er både og, enten eller ja eller nei? Eller ja. Mener du stort sett det er ja og nei til både og eller? Ja. Ja. Nei, nei. Jo, men kanskje. Ja. Kanskje. Ok. Dette her bør dere tenke litt på, dere som er der ute. For det, ofte så er det veldig viktig om det er ja eller nei, eller både og. Lately.
Det var Baralder med EU eller ikke. Ja, og vi, ja, vi hadde en team her i studio for ikke så lenge siden. Dette er jo et band fra Sandnes. Men nå er det på tide til å ta kontakt med Toggan med dagens dikt eller noe. Så nå setter vi over til Toggan i et annet rom. Dagens dikt. Hvis Andy syns at mine dikt er teide og litt full av dritt, så sier jeg det driter i, for dikt og mine holder lenger i. Ja, det var Togga fra et annet rom. Og litt senere i sendingen så skal vi ha jo blant annet en hemmelig gjest her, skal vi snakke litt mer med, vi skal inn på konkurransen vår. Men nå skal dere få en ny video, og det dere skal få se er Pondus med Funky Fish. Funky Fish var da altså det, og om vi er inne på fisk, og så har vi jo en hemmelig gjest her, og du fortalte meg, du nevnte noe om at du hadde vært på sjøen her. Ja, du vet, jeg var sjømann i lang tid, for, ja, jeg seilte de syv havet, vet du, og husker en gang jeg seilte på Bombay, det var store tider, han ene båtsmann, han var helt vild, hadde tatoveringer fra øynbryn og både opp og ned, og dengte alle daglig. Så du har altså seilt på de syv her, du har aldri vært borte i det der åttende som de snakker om har kommet nå i de senere tider, liksom? Nei, jeg har fundert akkurat litt ganske mye på det der. Men jeg har kommet frem til at det må være Mjøsa. Ja, det må være Mjøsa. Så seiler vi på Mjøsa, vet du, som synger han der gamle gutter. Ja, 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 det er åttende Mjøsa, ja, ja, ja. Du, vi var inne på sjøen, og det, du har vel noen nifse historier å fortelle, sånn fra Bermuda til triangelet og sånt noe? Ja, jo, jeg har det. Det var en gang vi seilte med bomull fra Kanada til Sør-Afrika. Ja. Det er ganske utrolig, ikke sant? Ja, jeg har hørt at de har opprettet en sånn bomull ja, slags ting der. Traktaten, ja, ja. Bedre kjent som, men
I hvert fall så seilte vi innom Bermuda-triangelet bare for å få oss noe trekantgreier der. Ja, ja. Og der, ser du, der traff vi en mann med kniv. Å ja, inni Bermuda-triangelet, eller hva da? Ja, han sprang etter oss. Ja, var det under vann, dette? Nei, det var rundt overalt. Å ja, ok. Men, ja, han var sant vel i slutt. Til slutt er jo... Ja, da han ble sukt inn i noen sånne greier, altså bare... Ja, all slags folk forsvinner og sånt noe, liksom, fra... Ja, han forsvant han der, ganske radig, tror jeg. Ja, ja, forsvant, ja. Det snakker om forsvant, ja... Vi har jo liksom lansert en liten konkurranse her på dikt. For vi har jo Torgeir, eller Torgeir, som han helst vil bli kallet. Han har jo dagens dikt, og vi begynner å bli litt sånn småskadet av denne redaksjonen her oppe av disse dikter. Så på grunn av dette så har vi lansert en konkurranse da, der du kan sende inn ditt dikt til rocklokalen, og det du kan vinne, det er en signert How Tell a Wendy-CD. Og de beste dikter som dere sender til oss, de vinner CD-en, og de dårligste leser vi opp på TV. Så en eller annen plass så skal helst en adresse komme på skjermen her, men det finner vi jo ut. Og vi må gjerne ha litt mer musikk, for altså poenget med dette her er jo at vi... At disse dikter som vi har fått sendt den, de har jo forsvunnet på veien, så derfor må dere sende dem om igjen, for de har forsvunnet i posten, og ja, nok om konkurransen der. Vi skal sende noe mer musikk, og vi skal sende noe Per Værvik. I met an angel, a friend of a friend, at a party last Saturday night. We danced a little, and we laughed a lot, and it would have been love at first sight, but not after you. Not after all of the love we knew. Best of the rest just can't measure up to who I'm comparing them to. Not after you. We called it quits and I thought no big deal. Easy come, easy go. But it's been a year, and I'm still by myself. I haven't even come close. Not after you. Not after all of the love we knew. The best of the rest just can't measure up to who I'm comparing them to. Not after you. I may never stop hurting. Not after you. There is no use in you. Not after you. Not after all of the love we knew. The best of the rest just can't measure up to who I'm comparing them to. You. I knew how to love when we were together. Now I just don't have a clue. Not after you. Oh, not after you.
her, Jon Andersen. Hvordan er det du ser på håret? Du ligner på en jente. Gjør ikke. Det skal være sånn. Jeg spiller jo i band. Du, gjør sånn som moren din sier. Nå tar vi bussen til frisøren og klipper deg. Nei! Per Jone, hva er det du sier? Jeg heter PC. Jeg vil ikke klippe håret. Der hadde vi en overraskelse til dere, og det var kriminelle dredunger som ikke ville klippe håret. Wow, just, nemlig gjesten vår er jo Torbjørn. Velkommen tilbake, Torbjørn. Vi må jo få litt feststemning når du er her nå. Hurra, nå har vi fått litt mer stemning her. Og vi må takke en seit. Velkommen til Torbjørn etter en gang, så har plutselig bare kommet her, og hva du har gjort? Hva du har holdt på med for noe, Torbjørn? Du har bare forsvunnet. Ja, du ser det. Jeg har vært hemmelig agent. Hemmelig agent? Ja, og så har jeg vært hemmelig dobbeltagent, hvis du skjønner. Ok, så du har vært to agenter? Jeg har vært hemmelig agent for. Ja. Men samtidig, så det er såpass hemmelig at det er egentlig ingen som visste at jeg var agent for noen i det hele tatt, hvis du skjønner hva jeg ikke mener. Skikkelig undercover. Ja, ja. Både under ditt og under datt. Ja. Jeg har løst verdensproblemer i fleng, jeg vet. Ja, jeg hørte at i grunnen CIA liksom skulle starte en sånn akkurat som MTV, liksom unplugged, men de skulle ha sånn undercover-program som de skulle starte opp. Ja, men dette er mye mer hemmelig. Det er ikke noe sånn gutte-speider-greier, dette. Det er ikke noe. Du vil ikke fortelle litt om hvordan det er hemmelig. Om jeg vil fortelle? Ja. Og jo da, jeg vil fortelle. Ja, ja. Det, jo, visst vil jeg fortelle. Jo, du ser at det var hemmelig, ser du. Ja. Det var store sager. Oljebranner og ja, nå har jeg vel røpt det meste, skulle jeg tro. Ja, ok, så du ble ansatt til å lage oljebranner, altså? Ja, nei, det var jo bare en sånn bitteliten del av en avledningsmanøver. Ja, ok, så det var bare en oljebrann du har startet? Ja, ja, nei, det var flere, men det var bare sånn indirekte. Ja, har du tenkt å fortsette å være her og komme tilbake til rocklokalen? Jo, nei, du vet, det er alltid en sjanse. Kanskje jeg, ja, det kan jo være gøy noe sånt, for eksempel. Ja, det kan jo være. Der passerer han denne veien, da. Ok, da. Jo da, men foreløpig, hvis du bare kan ha fest, så er det helt klart for meg. Ja, som sagt, det er jo fest her i studio, så det er jo. Nå tar vi en dobbeltfest her. Ja. Oi, en gang til. Sannelig har vi det greit. Dette var bedre enn å skyde jomfruer i Sør-Afrika. Ja, dere ser jo at nå har vi fest i studio. Og jeg lurte på, du vil kanskje, siden du plutselig har dukt opp igjen, så vil kanskje du introdusere den neste videoen. Nei.
Nei. Torbjørn, han kommer tilbake her, men han vil ikke introdusere den neste videoen. Så da får kanskje jeg introdusere den neste videoen, som er Hotel Wendy med Trespass Mine. Velkomstfest for Tobi har kommet tilbake. Hurra! Hei, hei! Og ja, vi
har som sagt fest her, så nå vil vi ha fest. Så vi takker for oss, og takker for at dere har fulgt oss i kveld. Ja, takker for dere. Ja, takker for dere. Jeg kan fortelle dere det i neste sending. Det dere skal få se da, det får bli hemmelig til neste sending. Så dere får bare slå på den samme kanalen, samme tid neste uke, og se Rockelokalen. Yeah, woo!